Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til Carl spiller Minecraft på hardcore mode. I forrige episode fant vi dette lille lagret med obsidian, og vi skal nå bruke det til å lage et lite enchantment table for å komme oss til the nether. Men jeg husker jo ikke akkurat hvordan du lager enchantment table, så det må jeg finne ut. Jeg tror det var tre obsidian jeg trengte, men det husker jeg ikke helt. Jeg mente det var noe sånt. Så etter at vi har laget et enchantment table, så skal vi til the nether, forhåpentligvis finne oss et nether fortress, sånn at vi kan lage sånn ender ting, sånn at vi kommer oss til the end. Og når jeg sier at vi kommer oss til the end, så kommer vi oss aldri i verden til the end, for vi kommer til å dø før vi kommer så langt. Kan jeg nesten love dere. Så vi får se hvor langt vi kommer. Jeg er spent, og jeg håper dere også er litt spente på akkurat det. Der var det plutselig ikke noe mer. Da må jeg bare finne veien opp igjen. Som jeg for så vidt klarte i forrige episode, men så måtte jeg jo ned igjen, og nå har jeg gått meg bort. Så det. Så ja. Der har vi drivet og mina. Den veien, tenker jeg det er. Der har vi den klassiske redstone-gropa. Det betyr at det er veien opp. Det er greit å ha noen kjennetegn. Jeg mistenker at jeg kommer til å trenge litt sugar canes for å lage enchantment table. Så vidt jeg husker. For det er noe diamant, og det er noe obsidian, og det er noe bøker. Jeg husker ikke akkurat hvilken rekkefølge det er, men det finner vi sikkert fort ut. Vil jeg tro. Jeg håper ikke det er mer enn en tre obsidian, for nå tok jeg bare tre. Men ja, vi får håpe. Vi får håpe. Yes, ok. Sugar canes. Er det noen sugar canes i nærheten? Ikke som jeg kan se. Vi får følge stranda. Det er ofte langs vannet de pleier å ligge. Hvis det blir veldig fort natta nå, så tror jeg jeg skal forte meg og legge meg snart. Så ikke jeg utsetter meg for mer fare enn nødvendig. Det er ikke så smart når man spiller hardcore. Der ser det ut som det er noen sugar cane der borte. Men nå blir det natta, så vi får løpe hjem og legge oss, og så tar vi det etterpå. Jeg er veldig pysete nå, men det håper jeg dere skjønner, med tanke på hvor mye jeg har å tape akkurat nå. Jeg tar ingen sjanser. Og huset mitt er jo dritstykt også. Og det er jo en del av hardcore-skjermen. Hvis jeg kommer langt... Seriøst. Hvorfor har det blitt sånn? Det er dårlig. Det er dårlig, Minecraft. Der er du, vet du. Jeg visste det. Det gjemmer seg alltid opp på taket mitt. Kanskje jeg skal lage glasstak? Eller tak av flammer, så de bare kan drite i å sette seg der. Sånn, vet du. Nå er vi i hugget. Så å si. Ok. Da satser vi på at det er trygt, og det er så mye monster utenfor her, bare uansett. Jeg lurer på om er det mer monster fordi det er hardcore? Det kan hende. Jeg er ikke sikker. Hei, Sandu! Kompis! Og du også, kompis! Men vet du hva? Jeg er ikke redd for det lenger, fordi du dør av ingenting, og du, Creeper, bare holder litt avstand fra deg, så er ikke du farlig heller. Sånn kan det gå. Men det kompasset, det er veldig greit, ass. For da vet jeg i hvert fall hvor jeg skal gå. Skal vi se. Var det sugar canes her borte? Eller, ja, der er sugar canes. Kjempebra. Og der er vi en liten høne også. Du vet hva vi gjør med høner. Vi sier hei til dem, og ber dem på en kaffe. Og så tar vi og knuser skallen med diamantsverd. Nei da, jeg skal ikke være så slem. Jeg skal ikke være så morbid. Jeg er egentlig ganske glad i høner. Jeg er ganske glad i dyr generelt. Det er jeg, altså. Men vi må ha litt sugar canes for å kunne lage bøker. Og der har vi en liten gakkak klokkelukk høne til. Og så tar vi med oss litt blom. Nei, det gjør vi ikke. Det gjør vi ikke. Vi dreier til det. Nei, det var veldig vanskelig du var da. Sånn, der vet du. Du kan løpe, men du kan ikke gjemme deg. String driter vi. Sånn. Kaktus, det kan vi også drite i. Men der var det mer sugar canes. Ikke helt sikker på hvor mange jeg trenger. Så det er jo greit å bare ta med seg noen når man først er der. Sånn. Jeg skal være veldig forberedt til det nederen, nemlig. Hvis ikke jeg er det, så er jeg jo egentlig fucked. Oi. Hørte jeg noen monster? Nei, kanskje ikke. Kanskje det bare var et lite dyr? Det hadde ikke gjort noe, altså, om det bare var et lite dyr. Det er helt greit, liksom. Sånn. Sånn. Oi. Her, vet du, er det sånn lite sandstone sted.
Det er ganske fascinerende. Små sandstone dungeons. Eller noe. Men nå har vi 31 sugarcanes, det må holde. Da stikker vi hjem, og så spiser vi litt. Og så lager vi et enchantment table, og så stikker vi til slutt til The Nether. For andre gang. Hei du! Blum! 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 Ja, nå er jeg ikke så treff... Nå... Blum! Jeg er ikke så treffsikker, var det jeg skulle til å si. Videre i tre egg. Var det en ting til jeg skulle ha i enchantment table? Jeg husker ikke, altså. Jeg må ta og sjekke den oppskriften. Hvis ikke jeg klarer det på første forsøk nå. Men ja, kompasset mitt peker sånn, og der tror jeg faktisk jeg ser nederportalen min også, så kjempeflott. Det er så greit når ting bare ordner seg. Vi svømmer under vann. Under the sea, under the sea, under the sea, under the sea. Darling, it's better than where it's wetter, take it from me. Up on the shore they work all day, out in the sun they slave away. We have it blah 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 under the sea. Så ja. Kultur! Der var også noen sugarcanes, men det driter vi i nå, for jeg tror vi har nok. Vi må få lage oss noen bøker og sånn. Det er viktig. Skal vi se. Ok. Nå tar jeg det litt på hukommelsen, for jeg sa jeg skulle sjekke oppskriften på enchantment table, men det har jeg ikke gjort. Så der jugde jeg litt for dere dessverre. Men først tar vi sugar canes. Er det sånn? Ja, paper! Nice! Fikk jeg en liten melding. Ja, jeg skal på kino etterpå nemlig, så det er greit å vite litt når kinoen begynner. Skal vi se her. Jeg skal se en skummel film, og jeg hater å se skumle filmer, så det kan jo bli spennende. Skal vi se, det var ikke sånn, var det sånn? Det var det! Tar vi et par bøker. Tre bøker, tror jeg holder. Ja. Ser vi sånn, bare legger det der imens. Skal vi se. Da mener jeg det var. Hvis ikke jeg tar helt feil, så er det sånn, og så er det noe sånt. Og så er det... Nei, sånn var det ikke. Men jeg tror det er en bok på toppen. Det var ikke sånn. Ikke sånn. Jeg er innpå nå, er jeg ikke det? Skal vi se. Hvordan var dette? Jeg mente det var noe sånt. Det er sikkert en obsidian til, vet du. Det er helt sikkert en obsidian til. Ok, men vet du hva? Da tar vi en lyntur ned til The Nether, for der kan vi jukse litt. Vi kan jukse litt, nemlig med at når vi lager en ufullstendig Nether-portal, så blir det laget en Nether-portal som er fullstendig på andre siden. Og det er litt praktisk noen ganger. Så det kan vi bruke til vår fordel. Det er ikke blitt noe koselig her siden sist, nei. Nei vel. For da gjør vi bare sånn. Tar vi med oss en sånn igjen. Så blir det greie på. Og der ja. Da har vi fire, og den funker fortsatt. Så tar vi turen tilbake. Hurra! Av og til så har jeg hørt at du kan bli ved et uhell teleportert et helt annet sted. Det er skummelt, så det vil jeg ikke. Det håper jeg ikke skjer, i hvert fall ikke nå som jeg spiller på hardcore. Det hadde ikke vært hyggelig. Da tror jeg. Jeg håper dette er riktig. Jeg tror det er riktig. Ja! Enchantment table, yes! Og jeg trengte ikke å sjekke hvilken engang. Haha! Kaster vi boka fra oss. Hvem gidder å lese, liksom? Neida. Det er veldig kos å lese. Jeg har faktisk begynt å lese Game of Thrones-bøkene. Dere som har sett meg spille Skyrim vet jo at jeg er ganske fan av Game of Thrones-serien. Så nå har jeg begynt å lese A Song of Ice and Fire. Som det altså er. Det bokserien egentlig heter. Så det kan anbefales, altså, en veldig bra serie. Selv for meg som ikke har lest så mye i min tid. Jeg liker jo bedre gaming og tv-serier enn jeg liker å lese egentlig. Men de bøkene er bra altså. Og de er ikke så vanskelig å lese faktisk. Jeg begynte jo å lese min første bok som jeg leste som ikke var obligatorisk, var Ringenes Herre på engelsk. Og det er ikke anbefalt å begynne med det altså. For det er ganske tungt. Mildt sagt ganske tungt. Se her vet du, her har vi masse jern. Det er flott. Og der er steaken ferdig. Tar vi et par sånne til.
Nå er vi snart klare. Og hvis dere lurer på hvorfor ikke jeg har satt opp enchantment-tablet mitt ennå, så er det fordi jeg har lyst til å gjøre det litt bedre. Og det er et lite triks som dere helt sikkert kan. Siden dere er mye bedre i Minecraft enn jeg er. Hvordan er det å lage bokhyller? Skal vi se. Det er i hvert fall med bøker. Såpass kan jeg. Sånn. Da har vi 7 bøker. Og sånn. 8 og 9 bøker. Og da er det, mener jeg, at det er sånn. Tror jeg. Nei, det er omvendt. Omvendt er det. Tror jeg. Hvis du gjør sånn. Sånn. Og sånn. Der vet du. Bokhylle. Librarian. Conan the Librarian. Da har vi 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kanskje vi får laget 3. Ja da, vi får laget 3. Flottish. Sånn. Fordi hvis du setter bokhyller rundt enchantment tableet, så blir det mer kraftig. Så da gjør vi sånn at der vi har teppet, så setter vi bokhylla. Skal vi se, det blir sånn, gjør det ikke det? At du gjør sånn og sånn. Og så setter vi bordet sånn, så kan du lage en helt ring rundt. Eller skal jeg se den der? Jeg vet ikke jeg, altså. Men tar vi den der da, for sikkerhets skyld. Så skal det liksom fly. Ja, der kan du se, det funker. Jeg er usikker på om den funker. Men vi flytter den for sikkerhets skyld. Og det er sånn, ja. Du får ikke tilbake tre hvis du hogger den. Det er cheap. Det er for dårlig. Men. Sånn. Da. Det skulle godt an å bare plukke opp en bokhylle, men det går hvis de kan, det. Så gjør vi sånn. Så får du fra alle tre. Da må vi selvfølgelig enchante vårt nye sverd. Så venter vi til det kommer mest mulig. 6, den er bra. Da kan vi bruke 6 på den, og 6 på pickaxen. Altså, sharpness, det tror jeg er bra. Det tror jeg er bra. Så bruker vi selvfølgelig på den diamond pickaxen som ikke er brukt. 6, efficiency, nice. Den sparer vi på. Fordi det er fortsatt litt igjen av den. Men nå føler jeg at vi er klare. Nå føler jeg at vi er skikkelig klare til å dra til The Nether. Så det er kjempeflott. Kjempestas. Rett og slett. Nå har vi snart brukt opp hele episoden også. Vi har 3 diamanter igjen. Vi kan jo egentlig ikke bruke det på noe armor. Så vi burde jo nesten lage noe annet. Jeg er ikke sikker, altså. Men, nei, vi venter. Se hva vi får bruk for, tror jeg. Vi kunne lage et sverd til, blant annet. Men nå føler jeg meg klar. Nå har vi mat. Vi har masse mat. Snart enda mer. Der. 10 sånne, 6 sånne. Gunpowder trenger jeg ikke. Kull er greit å ha med seg litt. Vi har masse fakler. Sånn. Kompass er ubrukelig i The Nether. Det er vannbøtt også. Klokke. Kart skulle vi hatt, men nå brukte vi selvfølgelig opp alt papiret. Så da driter vi i det. Men, ja, vi får fortsette å legge ut spor i The Nether. Så regner vi med at det går bra. Skal vi se, jeg må bare følge litt med på klokka, så ikke jeg driter meg ut på... Jeg skal jo på kino. Og det hadde vært litt dumt å komme for sent til kinoen. Nå er klokka 7:30 hos meg. Så da har jeg fortsatt litt annen tid. Men da har tiden kommet til å dra til The Nether. Vi har klart å enchante diamantutstyr. Det er utrolig hva vi har fått til, altså, i løpet av en hardcore mod. Dette hadde jeg aldri trodd. Og jeg håper ikke det høres ut som jeg skryter, for det er ikke det som er meningen. Jeg er faktisk bare forbauset over at vi har hatt såpass flaks som det vi har hatt. Jeg tror denne gangen her, så går vi opp den veien her. Kanskje vi har litt mer flaks den veien. Så bygger vi litt oppover. Der det trengs. Så, oi. Ja, der sier klokka mi at vi er ferdige også, så da må vi nesten avslutte. Så fort vi har kommet oss opp på toppen av denne lille skrenten av helvetesstein. Ja da, jeg har hørt deg nå. Ok, det går an å gå opp der, ser det ut som. Hvis vi bare er litt vågale og bare bygger oss opp hele veien. Det er litt vanskelig å komme seg ned igjen, men den sorgen tar vi når vi kommer så langt. Oi, her var det ikke høyt under taket. Men, da avslutter vi her oppe, tror jeg. De lydene der, vær så snill. Ikke lag de. Ok, setter vi en fakkel der, og så sier vi takk for i dag. Tusen takk for at dere fortsatt ser på. Takk for meg, og ha det bra, kjære internett. Subscribe.